Hei, Frode. Du, har jeg nevnt at jeg skal på kamp i helgen? 37 ganger. Men da nevner jeg det for 38. gang, da. Men nå, Liverpool. VIP-billetter, så mye øl og pølser som jeg klarer å trykke i meg. Det er så mye styr for å oppleve et nederlag live. Så du sier du ville ikke sett den kampen selv om du hadde mulighet? Vet du hva, jeg hadde solgt unga mine for å se den kampen. Men jeg har ikke billett. Og det er utsolgt. Ka-ching! Kan få kjøpe den. Det var en kompis som ble syk og meldte ape ut, så er du med? Om jeg er med? Ja. Gull. Avreise klokka 3 da, på fredag. Elsker deg, Gullestad. Jeg elsker deg! Elsker deg også.